Line! Er du klar? Line! Line! Kjør! Alle stolpene? Hva er du, Alin? Hæ? Hva er du, alle stolpene du har? Hæ? Nå skal jeg ikke komme med den her. Ok. Hæ? Kom inn. Sånne moderne, som utløser seg selv. Ja. Du må jo oppe og kjøre kjøreporten om det, ja. Og den kom. Den tida her. Ja, men kjenner du den? Ja. Er det noen som har kledd seg ut? Ja. Er det et ekte? Nei, heter Arnfinn, og så bor den på Røros. En trolle bor jo egentlig på Sjætra, den. Ja, gjør det, men ikke i dag. Da er den i bakken, i Hommelfjellbakken. Da sa Kase, Peter Kværsrud.